行けたんない。Koselig med besøk på veien hjem. Hi, the cozy chic. Hi, the cozy chic. Cozy chic. Cozy, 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 cozy. Cozy, cozy, cozy. Skal dere inn her? La meg få slippe inn da. Ha det, eller ikke. Hei da, busekatt. Du kan ikke være med inuti. Nei, du kan ikke være med. Men, altså... Får ikke vente å slippe inn deg, jeg gjør det. Det gjør man, men det var det der. Hei da. Hei da. Ta meg med inn.